Hvis du blandar vannhøylagt og høylagt saman, endelig urslit så høylagt. Ja. Hva er endelig urslit? Det høylagt eller det vannhøylagt? Hva stendur i 17 Korint 6? Vi skulle skilja okkur fra tøymum. Og Herren skal teka okkur tilsyn. Hvert samfunn hever ljós ved myrskur, hvert samla hever Kristus ved Belial. Ikke stendur så. Og der stendur prestanar som skulle komme i tempeltjeneste, at de skulle være halka i Herren. Og det merker etskildur. Halka var merker etskildur, separera var fyri Herren, ikke eurønt skulle fylja vi. Arndar skulle genge inn i tjeneste, skulle alt klæene brennast, hvert har skulle rekast av kroppen, og skulle vaskast for nudj klæer. For å kunne tjene Herren. Det er ikke til at Victorsa tøying, hun rekar rett imot til Textus Receptus, og i omkron undantagsføre. Hvor det? Det snilt? Men så i kanskje 2-3, eller mer enn til 40%, rekar han ikke rett. Men omkron det rekar han rett. Ta jeg sammen ber Bibelen her, så Dalsa Bibel høyl alexandrisk, og Victorsa 40% alexandrisk, men 20% Textus Receptus. Det må være godt nok. Nei. Det stadigvæk vannhøylagt. Det ikke høylagt. Annakvart jo tekstene fra Alexandria til 44 mutilasjoner, korrupsjoner du finner her. Annakvart det til rattar. Edla til norrare streimeren, rattur. Den antiokiske, bysantiske streimeren av manuskriptum. Reformatørene vreka og alle samler, all manuskriptet fra Alexandria til å gå ikke på det, ikke årt. Du kjente det stedet, du kjente søvnet av de stedene. Du visste hva det var for plåss. Og du hukte på til handredningen, det ikke nøylig funnet. Jo, man ble via finne, men det man også gjørst av til norra streimen. Nå 5.600, men for 400 år siden var det også flere tusen. Og du varst ikke nek mer for 200 år 5.600 imot til 2.300. Du sørst stadigvæk holdt der myndene. Det var bare flere vittner. Og i Alexander hevde bare 44 vittner. Og ikke 2 øyne ved hvert annet. Men i Antiokia og Byzantium øynløgjen 98%. Nere i Alexandria hevde Alexandrinus og Vaticanus, eller Sinaiticus. Alexandrinus og Sinaiticus. Og bare i evangelium 3000 vesentlige måneder. Det ikke godt nok. Det ikke sterk vittner. Og til her trett fra en ringunstegi. Høvus sete gnostikarana. Tar som evnokta av jomfruføyngsna. Evnokta av Jesu Kristi goddomløyga. Evnokta hans likamlig opprøysten, og at han skal likamlig røyse okkun opp. Det evnokta. Tar hans ikke vi kristner. Tar akkurat som vi sier avfrelst og prestene som jeg har lært av til teologiseminarien i København. Akkurat som tar. Hatta kan man ikke være åkaver sammen vi. Hatta vi omgående åkaver sammen vi. Aldri. Heldur ikke vi menn som så blindre at de knapt for å forsvære det her. Tar det avskårene fra mer. Gjør så vel. Så suttjast til seg her gnostiske merkene i Bibelen til alle viktig i dette gjør det. Og i mån til Bibelen til Luther, Kong Christian og King James, så suttjast det.
fløyre stedene. Her som Jesus sier feir moin, fløyre stedene her stender, her som han sier feir moin, her stender bare feiren. Og så er det grunn 4:14 her som stender at det stender så sånn at God har røst opp Jesus, og Jesus skal røse opp okken. Her stender så sånn her i den gnostiske bibelen at God skal røse Jesus opp sammen, eller okken opp sammen med Jesus, som om Jesus ikke er røster enn. Og da kallar Jesus for en borna sånn Guds, det passer ikke. Han er en gittende sånn Guds. Hebreabrevet 8 sier til at sånn min erste, og det har vi gitt til. Og det var det som hendte, Hellige Anden kom på Marie, og han gæt henne. Hon fødte han. Jesus er Guds øyngittende soner, God gæt han. Vet er også en soner Guds, er ikke soner Guds, men en soner, og et baden Guds, en soner Guds. Du har en døtter Guds, kanskje, eller en soner Guds. Og du er andaliga gitten, og andaliga føtter. Men Jesus var likamliga gitten. Men han var omgang til andaliga enderføtter. Nei. Han var og er soner Guds. Og så sånn han kom som soner Guds. Han var soner Guds, og Arne ble døtter av Johannes. Soner Guds er hver han er. Men at når døpen kom Hellige Anden på han, til kraft, til noe annet. Nei, så Victor sa Bibel, om hun så var 40% Textus og Septus og 20% alexandrisk, så var en stadverksskiten. Og jeg trodde jeg så ikke at selv om vi så sett og rønnseg og sveisa i sammen at der Bibelen bygde og grunderleg i dal, men ratta i det mot King James, det ble omkant noe godt. Demonene var i hverjen åre, og i åra formen. I Matteus 16, tror jeg, her stender at Jesus han sier, og at 3 deg skulle han være røster. Hinna Bibelen sier rusa. Men shall he be raised again? Så hoksa man vera røster, ja. Ta kommer en utanforstandande person og gjør det. Hva var det? Hellige Anden og feiren. 4 Petrus 3:18, sørste versen stendet at han var lugaver, eller livande gjørder by the Spirit i King James. Hellige Anden gjør han livande. Hina gnostiske Bibelen kjøtt alle viktig til å si at han var livande gjørder ui andan. Hoksa han løft om hva ta merker. Ta merker til at han så er han bare livande andalige. Livande gjørder ui andan, så ligger lika om etter. Så du og spøkelse som gonger i hamfer. Jesus er på en dans som spøkelse som gonger i hamfer. Og folk er så blind, de do ikke suttja det, de do ikke hoksa. Jeg kan ikke takke meg av folk som hverst vil eller do hoksa. Jeg do suttja en himmel hvor jeg måne være røster opp i andan, eller være røster av andan, hvis det er ordene. Quickened by the Spirit. Luther sier gegen die Geist, jøgnen andan, og det gamle danska sier ved ånden, til å si at vi bruk av andan røste god feir Jesus oppater. Likamlige, han røste oppater likam sal og ande fullkomlige. Jeg vil kjenne et gnostisk, satanisk lort av en bibel. Da kanst du skøyna der vi skåla ned i helvete. Ta var god du kanst. Ta var god du kanst. Jeg sier ta var god du kanst. At det 2 helvetes lort av en bibelen til det har haft. Alla 20. øld. Ta var god der du.
skoit i paven dansemission. Det stender ofta i salmen at öll or Guds skuir. Every word of God is pure. Every word of God is pure. Og skal pure mesjer? Det mesjer til ikke aurant uti. Iver høver til rønt. INT og òsni INT til prøva til rønt. Det stender kvann ein prøva du kunne prøva det etter. Så bestemte det. Ja. Mødj kan merke jomfru, men til andre definisjonen, første definisjonen, det første du har i hoanen, ikke til at hun er jomfru, det første som til året merker til en ung, utgift kvinne, som kan være jomfru, til ikke sikkert. Og det akkurat her til kun damer å være. Du er skutt om sier at det har en annan andan i. Jeg tåler det her, så har det en annan andan i. Det er det eneste var, jeg tåler det slett ikke. Hun var en jomfru, sier kong Christian. She was a virgin. En maiden til en mødj. A maiden is a young, unmarried girl. Så også man, så har noen mann haft, men det er sikkert. Hon kan være det. Men a virgin, det er 100%, det er pura 100% rønt. Det er rønt Guds år. Og en mødj er et 50% rønt Guds år. Ja, men så er det slett ikke Guds år. Og et 50% år, og et 50% Guds år er slett ikke Guds år. Det er 100% satans år. Og en 50% sannløgj er en 100% lign. En 100% lign. At han fannast likna av en bibelen til tava. Ta var et god at her er. Gjør så vel. Bibelen er til øyneste myndeløgje. Hvis Bibelen lærer til at Jesus er skaptur, og til lærer at han ikke er skaptur, så er det en fastlærere. Bibelen er til øyneste myndeløgje. Eller ikke paven danser mye hva Michael Brown sier. Eller hva Luther skriver i. Eller hva nekker døvelig vi funnet på å gjøre det til meg lykka fort. Jeg vil øyn myndeløyka til Guds år. Til ikke å være stolt og til å være eimjukur. Til å være undergivet god. Og så snakker til om å være undergiven menigheten og ditten og datten. Og så er det så pastorene som hadde kun økumenisker. Åker sammen med katolske kyrkjene. Og så for Aglo en fond, en røys til Rom. Hva paven skal Aglo gjøre i Rom? Rom er jo det sørste stedet jeg gjør når jeg er ferdig til. Gleder meg til den der Vatikanen vil bomba til helvetes. Og jeg håper at paven vil her. Og alle kardinalene og alle katolske prestene vil støtte her. Da alle færa til helvetes. At det er satans kyrkja. Hver og en katolske prester vil kalla av fægir. Jesus sier i Matteus 3, kalli ongan mann av jøren til grafægir, i øyne til grafægir, han som er i himmelen. Og ta kalla pavan for i høyla i fægir. Hoks til han er løttet klodde. Jesus sier i Johannes 16, høyla i fægir kommer bare øyne for fyri, og i Bibelen til Jesus som sier vi sunn fægir, god fægir, høyla i fægir. Og så kallar det pavan for i høyla i fægir. Han kan færa til helvetes til det kan vende om. Her steg framfyrir så er sputt av han. Han er antikrist. Og det er ditt tøll til å fære at danse etter det. Det var ånga myndelaga, hvis det ikke har gått røyne år.